Her får du en energivennlig oppvaskmaskin med plass til oppvasken til en mellomstor familie. Modellen har en god innredning og ikke minst en god energiklasse, som du vil tjene på i det lange løp. Modellen er beregnet til innbygging, så du kan integrere den under benkeplaten. I forhold til andre oppvaskmaskiner er denne modellen usedvanlig stillegående, slik at du uten problemer kan plassere den i et åpent kjøkken, uten at den bråker for mye og forstyrrer. Som du ser er innredningen klassisk, med bestikkurven i nederste kurv. Innredningen er justerbar, så du lett får plass til alt som skal vaskes. De fleste liker god timing, og det har denne oppvaskmaskinen. Med utsatt startfunksjonen kan du forhåndsinnstille oppvasken, så den for eksempel er ferdig når du kommer hjem, eller du kan velge å vaske opp om natten. Til denne oppvaskmaskinen følger det med et par ekstra sett føtter, som gjør at produktet kan bli opptil 92 cm høyt. Husk for ordens skyld å sjekke om maskinen passer inn hjemme hos deg. Er du i tvil om noe, så sitter vi klare til å hjelpe deg over telefonen.